Infrakit, din partner for digital anleggsoppfølging. Verdens største industri med 2% margin. De fleste anleggsprosjekt styres fortsatt med papir og telefon. Forsinkelser forårsaker 25-35% av infrastrukturkostnadene. Infrakit muliggjør at sanntidsinformasjon tilgjengelig for alle prosjektmedlemmer og fjerner derfor forsinkelser. Infrakit en unik digital plattform og økosystem, laget for å øke produktiviteten i infrastrukturprosjekter. Vi drevet av målet om en bærekraftig anleggsbransje, samtidig som vi bidrar med 20% besparelser i totale prosjektkostnader. Kundene våre inkluderer verdens mest avanserte entreprenører og byggherrer. Vi har hjulpet kundene våre med å digitalisere infraprosjektene deres siden 2010. Og over 30 milliarder kroner med anleggsprosjekt bygget med Infrakit i mer enn 3000 prosjekter i 13 land.